Takk, president. Jeg prøvde i mitt innlegg i sted i denne salen å synliggjøre hva jeg synes var de viktigste momentene i denne saken, og hvordan jeg nå føler at saken holder på å spire ut av en runddal som kan få uante konsekvenser. Representanten Torgeir Knag Fylkesnes prøvde å forklare meg igjen hva saken handler om. Jeg må bare minne han på at jeg ikke har noe behov for å bli viderefortalt hva denne saken handler om. SV kommer til å gå inn sammen med kamerat representant Moxnes til å annullere et helt lovlig anbud. Uten å forstå hvilke konsekvenser det kommer til å få for de folkene som jeg representerer i Finnmark, som går glipp av viktige infrastruktur og gode helsetjenester. De påstår fra denne talestolen at det nye selskapet ikke vil ha piloter. Det er å spre frykt. I høringen så sa selskapet selv at de hadde over 200 søkere på de stillingene og var klar til å begynne å ansette. I denne salen her så får vi påstående om at det ikke finnes piloter. Det mener jeg er en forvrengelse av virkelighetsbeskrivelsen. Jeg er redd for at vi kan bli stående uten luftambulanse. Derfor er det viktig at vi setter inn ekstra tiltak, og det føler jeg at ministeren har gjort. Han har satt inn ekstra tiltak, han har satt inn helikopter, og han har satt inn ekstra fly. Og vi åpner nå opp for at det nye selskapet kan overdra enkelte baser tidligere enn det som er planlagt. Og det mener jeg viser handlekraft, og det mener jeg å vise at man tar situasjonen på alvor. Det er ikke å være passiv. Det er ikke å være passiv og stå og se på at ting skjer. Det er å gjøre gode handlinger fordi at man har skjønt sitt ansvar. Og det føler jeg at representantene fra regjeringspartiene i denne saken også har skjønt. Jeg synes det er skummelt at så mange piloter har sluttet, og det er trist at ikke flere hadde lyst til å bli med over i det nye selskapet. Men jeg synes det er vanskelig at vi fra denne salen her skal avgjøre hvordan lønnspremissene skal være i private virksomheter. Jeg synes det er viktig at private virksomheter har konkurransedyktig lønn. Og det er ingen her i den salen som kan si at det selskapet som har vunnet ikke har en konkurransedyktig lønn i forhold til det som er vanlig for bransjen. Det er et uansvarlig forslag av opposisjon. Det er ikke noe mer enn uansvarlig. Og jeg synes det er interessant hvordan man kan stå på en talerstol med så mye selvtillit og fortelle en hel sal med mennesker med så mye selvtillit ting som oppleves for meg som så feil og så galt. For det er ikke sånn jeg ser verden.